6 kilometer med kabler skal legges rundt hoppbakken og skianlegget før helgens kombinert og skiflygningsrenn. NRKs tekniske leder i Vikersund, Kai Sundberg, forteller at det er tungt arbeid. Ja, altså hoppbakker er krevende fordi det er så jævlig bratt, for å si det mildt. Hoppbakker, slalombakker, snowboard, alt dette her er fryktelig tungt å rigge. Fordi alt er veldig, veldig bratt. Så det blir mye bakkegåing. Ellers så er det veldig mye det samme. Det er mange kilometer med kabel som skal ut. Så alt utendørs av langrenn og i hele tatt skisport krever mye kabel. Lange riggedager tar lang tid. Du trenger ikke medlemskap på et treningssenter for å jobbe i NRK. Ja, om du ikke er godt trent, så blir du godt trent. Du får litt, får trent muskler litt. Ja. Det er bare godt. Ja. Hvor lang tid pleier det å ta fra dere er her første dag til dere er ferdig med å trekke kabler og få alt på plass? Nå er vi jo nå er vi 13 stykker her nå som blir å jobbe til og med torsdag med å rigge, rett og slett, for å gjøre klar, trekke ut kabler, koble OB-busser, sette ut kameraer, plattinger, stativer, rigge wire-kamera som går hele unna rennet i skiflygingspakken. Ja. Så vi er 13 stykker nå fra tirsdag til torsdag. Og så skal vi gjøre et produsere prøvehopp kombinert på fredagen. Ja. Så det tar sin tid. Men tar det like lang tid å rigge ned utstyret som å rigge det opp? Nei. Alt skal ned på i løpet av søndag ettermiddag kveld. Så alt utstyret skal tilbake hjem til Oslo, bortsett fra wirekamera som blir stående igjen til dagen etterpå. Ja, okay. Så alt rives i løpet av en